Velkommen til Karmels hage. Vi nå har kommet frem til det fjerde herlighetens mysterium, Marias opptagelse i himmelen, der vi mediterer over kirkens tro på at Maria ble tatt opp i himmelen med legeme og sjel. En trosannhet som også eksisterer i de gamle østlige kirkene. Dette, og også det påfølgende femte mysterium som er Marias kroning i himmelen, er nok de som byr på størst utfordring når de skal forklares og mediteres over, fordi ingen av dem er direkte beskrevet i Bibelen. For en som ikke er katolikk eller nylig konvertert, kan disse mysteriene være litt krevende å forholde seg til. Før vi ser på de forskjellige tilnærminger til dette dogmet om Marias opptagelse i himmelen, som ble stadfestet av kirken i 1950 av pave Pius den 12., vil jeg si to ting. Det er allerede her en fordel å etterstrebe seg Marias måte og holdning overfor det man ikke forstår. Hun gjemte på det og grunnet på det i sitt hjerte. Det er også en stor fordel å sette seg inn i den indre logikken i kirkens kristologi, og slik den også på slags vis speiles i kirkens mariologi. Det kirken over gjennom århundre har tenkt og meditert seg frem til, har som en urokkelig base de opplysningene som allerede finnes i Bibelen. Men dette har skjedd og skjer i en tett dialog med tradisjonen, det være seg liturgiske praksiser, hellige steder, helgenskrifter, helgenåpenbaringer. Det er ut ifra slike kilder at kirken gjennom århundrene har gjenkjent og kunne begrunne dette dogmet om Marias opptagelse i himmelen. Det var en sannhet som allerede hadde levd i kirken og blitt feiret i kirken opp gjennom historien, som ble stadfestet da dogmet ble erklært 1. november 1950. Å lese broder Wilfrids bok Maria i Bibelen og vårt liv er et godt sted å begynne når vi skal prøve å få tak i denne indre logikken som gjør at kirken underviser slik om Maria. Vi skal få noen utdrag derfra også i dag. Marias opptagelse i himmelen var jo ikke noe kirken fant på i 1950, og fader Einar Odden forklarer oss på katolsk.no at historien om Marias opptagelse går tilbake til kirkens første århundre. Den tidligste beretningen er den såkalte Liber Requiei Marie, boken om Marias hvile, som er godt bevart i en etiopisk oversettelse. Når vi skal meditere videre over dette mysteriet, vil jeg også gjerne anbefale en serie med TV-programmer om Rosenkransen som ligger på evwtn.com, ikke altså vår norske nettside, men den verdensvide. Og serien heter Stones and Pearls og har 20 programmer. Her snakker de om Rosenkransens mysterier ut ifra de eksisterende bygninger og arkeologiske spor som man kan finne i Det hellige land. Fordi det viser seg at jødisk tradisjon, og også den kristne tradisjonen, gjerne bygget altere og bønnesteder eller kapeller og kirker over de stedene der viktige hendelser hadde skjedd, så kan disse bygningene, eller restene av dem, fortelle mye om hva og hvor ting har skjedd, og den religiøse praksisen i tilknytning til disse bygningene kan fortelle om innholdet. Ofte er det knyttet lokale tradisjoner til tilbedelsen som kan også fortelle noe om hvordan det har blitt videreført gjennom århundrene. Programmene er både en fryd for øyet, øret og hjernen, fordi de også kombinerer historien med noen av historiens vakreste malerier rammet inn av himmelsk musikk. Jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har sett enkelte av disse episodene. De er vakre både som innledning til meditasjon, som kunnskap, og himmelens trøst når man er langt borte fra en kirke. Jeg legger en link til disse på hjemmesiden. Når det gjelder Marias opptagelse i himmelen, er det ifølge denne serien knyttet til den tomme grav, som nå ligger dypt under jorden i Marias gravkirke i Getsemane. I dag er dette en gresk ortodoks kirke, og den har vært revet og bygget opp igjen utallige ganger. Den bygningen som står der nå er ifølge Wikipedia bygget opp av fransiskanere i sin tid, som eiet den mellom 1363 og 1757, da den gresk-ortodokse kirken som hadde vært beskyttere av steder i Det hellige land før korstogene, tok den tilbake. Jeg legger også ved link til denne artikkelen på hjemmesiden.
Stones and Pearls fremhører en av de mange gamle fortellingene om Marias liv og død og oppdagelse i himmelen. Og de har landet på en fortelling der man antar at Johannes og Maria, som han uttrykkelig fikk beskjed om å ta til seg, bodde i Efesos, men at de begge reiste til Jerusalem, hvor hun døde under møtet i Jerusalem rundt år 48-50, som er beskrevet i Apostlenes gjerninger, altså møtet er beskrevet i Apostlenes gjerninger. Historien om at Maria døde i et rom under salen ovenpå, hvor man antok at disiplene hadde møtet sitt, er selvfølgelig ikke beskrevet i Apostlenes gjerninger. Og noen versjoner av fortellingen fremhever at Thomas nok en gang ikke var til stede da det skjedde, og ble senere tatt med til graven for å se at hun virkelig var død, men at man da ikke fant Marias kropp, men kisten fylt av velluktende blomster. Noe som har vært til stor inspirasjon selvfølgelig for maleriske fremstillinger. Nok om spor og fortellinger. Vi skal nå høre hva broder Wilfrid skriver om dogme i boken I Maria i Bibelen og i vårt liv. Og vi leser fra slutten av et lengre kapittel. Vi starter i dag på side 93. Han skriver da om dogmeerklæringen. Den 1. november 1950 ble Marias oppdagelse proklamert som dogme av pave Pius den 12. Det vil si at paven, i kraft av sin autoritet som den universelle kirkens hyrde, erklærte at Marias oppdagelse er en trossannhet, åpenbart av Gud. På en forespørsel hadde 98% av biskopene svart at de betraktet dogmeerklæringen som mulig og lovlig. Paven henviste til 1. Mosebok 3,15, som av kirken tradisjonelt ble tolket som Marias absolutte seier over Satan. Vulgata ipsa conteret caput tuum. Hun skal knuse ditt hode. Videre støttet paven seg til evangeliene, der Maria fremter inderlig forenet med sin sønn. Et slikt forbund kan ikke begrenses til dette jordiske liv, men må også prege hennes himmelske tilværelse. De bibelske argumentene vil i seg selv være utilstrekkelige dersom ikke Marias oppdagelse i himmelen i mange århundrer hadde vært en allment erkjent trossannhet i kirken. Marias oppdagelse ble høytidelig feiret allerede på 700-tallet. Kirken er klar over at hun under Den hellige ånds ledelse gradvis ble ført frem til hele sannheten, Johannes 16,13, som er meget større enn det man kan oppdage ved en første overfladisk lesning av de enkelte tekster. Ved at kirken gjemmer Guds ord og grunner på det i sitt hjerte, Lukas 2,19, når den smått om senn frem til endra dypere sjikt. Guds ord er så uutgrunnelig at det trenges en hel kirkes meditasjon i mange hundre år for å utforske rikdommen i det. Man lurer på om dogmeerklæringen fra 1950 ikke har vært til mer skade enn til gagn for kirken. Har den ikke lagt en ny hindring i veien for kirkens gjenforening? Kanskje. Men vi kan også se dogmeerklæringen fra en annen synsvinkel. Menneskehet. Og dermed også kirken. Står i fare for å bli rammet av den verste krisen den har opplevd i sin historie. Kan ikke Gud ha ordnet det slik at kirken, så å si i siste minutt, får en siste sjanse til å klare enn noensinne å peke på menneskets høye verdighet? Marias oppdagelse viser hvordan Gud har tenkt seg menneske, og hva han har bestemt det til. Den som ser opp mot Maria, vet at det tross alt finnes en fremtid for menneskene. Ja, han forstår at fremtid og nåtid ikke er så adskilte som de kan synes, men at de på et hemmelighetsfullt vis flyter inn i hverandre. Når vi leser hos Paulus, dem som han har kalt, har han også kjent rettferdige, og dem han har kjent rettferdige, har han også herliggjort. Romanbrevet 8,30. Kan vi ikke annet enn å tenke på Maria? Men apostlenes ord gjelder oss alle. Ved at Maria banet veien og nå med kropp og sjel lever for herlighet i himmelen, har vår herlighet allerede begynt. Hennes herlighet er vår herlighet.
Du er Jerusalems stolthet. Du er til stor heder for Israel, vårt folks store pryd. Judit 15,9. Vi ber sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild, du som gjennom de mangfoldige tungemål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus, vår Herre. Amen. Leter vi opp Rosenkransens mysterier på Vatikanets hjemmeside, ser vi at det fjerde herlighetsfylte mysterium, Marias opptagelse i himmelen, innledes med en tekst fra Lukasevangeliet, nemlig følgende ord fra Magnifikat. Og se, fra nå av skal alle slekter prise meg salig, for store ting har han gjort mot meg. Lukas 1,48-49. Og så siteres det fra katekismens punkt 974. Den aller helligste jomfru Maria, da hun hadde fullført sitt livsløp, ble med legeme og sjel tatt opp i himmelen. Der har hun allerede del i sin sønns oppstandelses herlighet. En foregripelse av oppstandelsen til alle hans legemes lemmer. I vår katolske bønnebok, som for øvrig er veldig nyttig med sine mange henvisninger til steder i Bibelen, som korresponderer med de bønnene og litaniene som står der, er det følgende sitat fra Åpenbaringsboken som står markert. Og det er fra Åpenbaringsboken 12,1. Et stort tegn viste seg på himmelen, en kvinne som var kledd i solen, med månen under sine føtter, og med en krans av 12 stjerner på hodet. Kvinnen tolkes som Maria, og hun er kronet med 12 stjerner, som også peker frem mot det femte mysterium som vi skal snakke om i neste episode, hennes kroning i himmelen. I dag er det den delen av sitatet som dreier seg om denne kvinnen, som var kledd i solen, vi skal meditere over. Lysende, og på himmelen, opp fra jorden. Denne kvinnen er det kirken tolker som Jesu mor Maria. Han kunne tatt henne til seg direkte i sin herlighet, fordi hun var uten synd og full av nåde. Fordi at Maria er menneske, viser hun også til skjebnen, til alle dem som setter sin lit til hennes sønn. Og vi lar broder Wilfrid forklare oss, igjen fra boken om Maria. Kirken tror at Maria er tatt opp i himmelen, med både kropp og sjel, det vil si med hele sin personlighet. Jesus etterlot ikke sitt legeme i graven etter sin død for å vende tilbake til Faderen som ren ånd. I stedet tok han med seg sitt legeme for å la det for evig ha del i Guds herlighet. Slik har også Marias kropp fulgt med til himmelen. Det Jesus sa til sine disipler etter oppstandelsen, «En ånd har ikke kjøtt og bein, som dere ser at jeg har», Lukas 24,39. Det sier også Maria til oss. «Jeg er ingen ånd eller gjenferd. Jeg er et menneske som du, og jeg er i himmelen.» Spørsmålet om livet etter døden har uroet menneskeheten helt fra begynnelsen. Hva skjer med mennesket etter døden? Videre skriver broder Wilfrid. «Det kirken lærer om Maria gir oss en konkret innsikt i hva livet etter døden er. Intet av Marias personlighet er gått tapt. Hele hennes vesen er blitt forflyttet til himmelen. Det gamle blir ikke ødelagt, men forvandlet. Maria er og forblir menneske i all evighet, men forherliget. Dette er ikke en skjebne som bare angår Maria. Som den nye menneskehetens mor, viser hun hva vi alle kan håpe på. Hvert menneske som dør i kjærlighet til Gud, blir tatt opp i himmelen, ikke med halvdelen av sitt vesen, men med hele sin personlighet. Og jeg har lest fra side
88 og 89. At Maria tas opp i himmelen betyr parallelt med det som vi hørte pave Benedikt forklare oss om Jesu himmelfart i episoden om Kristi himmelfart. At deres begrensede virke i kroppen på jorden, bundet til sted og tid, nå opphører. Og vi leser hva broder Wilfrid skriver om dette på side 90. Så lenge Maria levde i sin dødelige kropp, var hun bundet av tid og rom. Hun kunne ikke være nærværende på mer enn ett sted av gangen. Da hun, etter Jesu oppstandelse, bodde hos Johannes, var hun nok inntrengende for den unge kirken. Men hun kunne ikke være med når apostelen gikk ut og forkynte evangeliet. Men etter at hun var tatt opp i himmelen, og alt ved henne, også hennes kropp, var forherlighet, ble alle begrensninger sprengt. En forherliget kropp har ingen faste konturer. Den kan være nærværende på forskjellige steder samtidig, ja, anta kosmiske dimensjoner. Fra det begrensede nærvær som kjennetegnet Maria så lenge hun levde på jorden, gikk hun gjennom opptagelsen over til et universelt nærvær. Hvor vi enn er, og hvor vi går, alltid og overalt, er Maria hos oss. Hun oppfyller hele universet. Hun er kledd i solen, med månen under sine føtter, og med en krans av 12 stjerner på hodet. Åpenbaringsboken 12.1. Når vi i dagens løp, på gaten, eller under arbeidet, ber «Hill deg, Maria», snakker vi ikke inn i et tomrom. Maria er nær ved henne, alltid. Det kan gi oss en stor glede å oppdage at Marias opptagelse i himmelen, som syntes å føre henne langt bort, i virkeligheten førte henne nærmere oss. Takket være opptagelsen står hun midt i våre liv. Vi skal heller ikke tro at Maria er i himmelen for å nyte en uforstyrret ro. Så lenge kampen pågår mellom lys og mørke, er Maria engasjert. Vi vet at Jesus alltid lever og går i forbønn for oss, Hebreabrevet 2.25. At han holder på å gjøre i stand et sted for oss, Johannes 14.2. Men han gjør det ikke uten sin hjelper, jamfør 1. Mosebok 2.20. Også i himmelen lever Maria bare for sin sønn og hans verk. La oss, før vi ber en dekade av rosenkransen sammen, inspirere stadig sterkere i ønsket om å tjene Jesus sammen med hans mor Maria. Vi gjør det ved å lytte til Karmes mor, Therese av Avila, og hennes erfaring. Hun som i sin selvbiografi har beskrevet Marias opptagelse i himmelen, som hun fikk se i et syn. Og det står på punkt 39-26 i boken om hennes liv. Hun skriver: «En dag, på festen for vår frues og englenes dronnings opptagelse i himmelen, behaget det Herren å gi meg den nåde at jeg i en henrykkelse fikk se hennes oppstigning til himmelen, hvor hun ble mottatt med glede og høytidelighet, og jeg så den plass hun der fikk. Å si noe om hvordan alt dette foregikk, er jeg ikke i stand til. Den fryd som fylte min ånd ved synet av en slik herlighet, var overveldende. Det etterlot seg store virkninger, og gjorde at mitt ønske om å tåle harde prøvelser ble enda sterkere, sammen med ønsket om å tjene denne vår frue, som hadde fortjent en slik herlighet.» Og dette står på side 344 i den norske oversettelsen av Boken om mitt liv, som er utgitt på Aschehoug Forlag. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, kom med ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Amen. Hille Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i ved dødstime. Amen. Hille Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i ved dødstime. Amen.
Hille Maria, full av nåde, Herren med deg. Velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hille Maria, full av nåde, Herren med deg. Velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hille Maria, full av nåde, Herren med deg, velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hille Maria, full av nåde, Herren med deg, velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren med deg. Velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren med deg. Velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren med deg, velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren med deg, velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som det var i opphavet, så nå og alltid og i all evighet. Amen. Å, min Jesus, tilgi oss våre synder, fri oss fra helvetes ild, før alle sjeler til himmelen, spesielt dem som trenger det mest. Amen. Under ditt vern tar vi vår tilflukt, hellige Guds mor. Ta nåde imot de bønner vi ber i våre trengsler, og frels oss fra alle farer. Du evige jomfru, velsignet og herlig. Amen.